ikke en sånn ørtende gang du leser en avisa. Det kommer ikke akkurat noen ny avis på døra heller, da. Du kan ikke leve i gamle dager hvis du er gammel. Det er ikke litt varmt med de klærne der på? Det er bare noir, da. Det er jo varmt å være vinter, da. Ja, men det er jo faen ikke bra det, da. Du må jo tenke på positiv, da. Positive? Halve befolkningen er død! Er det positivt? Det er jo varmt, da. Det var god mat, da. Oi, Gunnar! Du har ikke en mikrofon! Nei, jeg har ikke mikrofon, Simon. Jeg går ut og jakter. Gjør det. Gunnar! Hallo? Faen, det er poeng. Gunnar! Hva er det du gjør? Hva faen er vitsen? Jeg vet det kanskje er mørkt ut. Men det er flere der ute. Vi må bare finne dem.